Ja, hei, da er det søndag morgen, 22. november. Klokken begynner å nærme seg 7 på morgenkvisten. Nå står jeg utenfor jernbanestasjonen i Trondheim. På fredagen så tok jeg jo Vy sitt transporttilbud opp fra Oslo til Trondheim. I dag skal jeg hjem, så da var det Trondheim og ned til Oslo. Og i dag tenkte jeg skulle prøve SJ Nord sitt tilbud. Det er jo litt begrenset på grunn av uværet Hans som var i august, og som medførte en kollaps på en jernbanebro i Ringebu. Så derfor blir det litt splittet opp. Så nå begynner jeg med tog fra Trondheim til Dombås, og da blir det buss for tog fra Dombås til Lillehammer. Og så blir det til slutt tog igjen fra Lillehammer til Oslo. Så vi får se hvordan det går. SJ kjører alternativ transport fra parkeringslommar for å transportere til 713. Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Run away from home, why don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know
ikke et menneske. Ja, nå står jeg altså på Dombås stasjon og venter på bussen som skal videre til Lillehammer. Det skal være ca. 20 minutter å vente. Det står en buss her, men den skal visst stoppe innom en masse stasjoner på vei til Lillehammer, mens vi andre venter på en buss som skal gå direkte til Lillehammer.
da er jeg på Lillehammer stasjon, og da har jeg funnet toget som jeg skal ta videre til helt ned til Oslo. Det står her. Ankomst i Oslo er klokka 15.02. For din egen sikkerhet ber vi deg se på sikkerhetsforslaget som du finner på vinduet ved siden av setet ditt. Vi ber deg også holde bagasje og andre personlige gjendeler unna midtgangene og døra. Midt i toget i vogn nummer 2 finner du vår kafé der du får kjøpt mat, drikke og diverse snacks. Ellers som bor i toget så har vi 5 toalett. Og nå er jeg altså kommet til Oslo S. Jeg har litt dårlig tid, men nå skal jeg vekke toget videre til Gamle Transport 5. Det er forsinkelser på grunn av signalfeil. Da ser det ut som jeg rakte akkurat. Nå går det et tog til Kongsberg 15.09. 7 minutter igjen, så det er ikke bra. Men det blir jo i god gammel tradisjon, i hvert fall i helgene, buss for tog på deler av strekningen, så jeg må bytte igjen i Asker og ta tog videre. Nei, jeg tar buss videre fra Asker til Bjørnøy. Sånn er det.
24. Mjøndalen på 24. Mjøndalen på 24. Mjøndalen der? Ja, direkte. Ja. Sånn, da var reisen over. Da skal jeg se om jeg finner en som kan kjøre meg hjem. Da er jeg hjemme igjen etter en ganske oppstykket reise mellom Trondheim og Oslo med SJ Nord. For de som har sett den forrige videoen, så tok jeg turen oppover, altså nordover, med Vy. Og altså nå nedover igjen, sørover, med SJ Nord. Hvis jeg skal prøve å gjøre en liten sånn sammenligning mellom de to reisene, så kan jeg si det at den beste opplevelsen, synes jeg, var Vy, altså det å reise fra Oslo til Trondheim med Vy sitt tilbud, som jo innebærer buss på store deler av strekningen mellom Lillehammer og Trondheim. Det var jo da en dobbeltdekkerbuss, 2 etasjer. Jeg var så heldig å få plass langt fremme oppe i 2. etasje. Du må betale 105 kroner for å servere plass på de beste plassene oppe i 2. etasje. Det er litt forskjellige priser på disse plassbillettene, avhengig av hvor i bussen det er. Jeg satt på venstre side, lengst fremme i bussen i 2. etasje. Der var det enkeltseter som man fikk for seg selv. Da slapp man å ha noen ved siden av seg hvis man reiser alene. Så det var jo bra. Det var ganske store, komfortable seter. De fremste setene oppe var litt større enn setene lenger bak. Det var litt lavt under taket når man stod oppreist i bussen oppe i 2. etasje. Nå skal ikke man stå så lenge, men skal man bevege seg ned på toalettet, så måtte man gå litt sånn krumbøyd. Så det er klart det er litt mindre plass å bevege seg på en buss. Men det var veldig god utsikt, og nå var jo også så heldig at det var
knallfint vær på turen oppover. Mens på turen nedover så var jo ikke det fullt så fint vær. Da begynte det med overskyet vær, og så gikk det over i regn når vi begynte å nærme oss Lillehammer og videre ned mot Oslo. Kan jo også nevne at når man, hvis man hadde vært så heldig for å sitte helt fremme, øverst i andre etasje på denne dobbeltdekkerbussen, så er det litt mindre beinplass der enn lenger bak. Men jeg satt på andre rad, kjempegod beinplass. På SJ Nord sitt tilbud sørover fra Trondheim til Oslo, så er jo det også buss et lite stykke mellom Dombås og Lillehammer, ca. 2 timer. Det er jo atskillig kortere enn bussturen med Vy, som går mellom Lillehammer og Trondheim. Det var 5 timer ca. Den bussen som jeg kom på mellom Dombås og Lillehammer, som var leid inn av SJ Nord, det er jo et såkalt buss for tog. Der kan jo det variere litt fra gang til gang hvilken type buss man får, men denne gangen så var vi så heldige å få en dobbeltdekker. Men det er jo ikke man garantert hver gang. På den så var jo det ingen plassreservasjon. Der var det første mann til mølla, og jeg var så heldig å fikk sitte på fremste rad, helt øverst i bussen. Der var det 2 pluss 2 seter, altså 2 på venstre side, 2 på høyre side. Litt mindre plass der, men akkurat nå så var jeg så heldig at det var ingen som satt seg ved siden av meg, så nå fikk jeg jo 2 seter for meg selv, og det var jo greit. Når det kommer til pris for disse 2 alternativene, så er det vesentlig forskjell. Nå er jo det sånn at pris vil jo avhenge av tidspunktet du bestiller på, og tidspunktet du skal reise på. Det er dynamiske priser på både Vy sitt tilbud og SJ Nord sitt tilbud. Vy sitt tilbud, det kostet, nå tar jeg bare for meg reisen mellom Oslo og Trondheim, jeg holder Bjørndalen utenfor. Vy sitt tilbud kostet 889 kroner. I tillegg så betalte jeg 105 kroner for setereservasjonen på denne dobbeltdekkerbussen. Det gir en total på 994. SJ Nord sitt tilbud, det kostet 370 kroner. Så det var jo vesentlig billigere. Og der var alle plassreservasjoner inkludert. Når det kommer til tidsbruk, altså hvor lenge reisen varte, så står det i rutetilbudet at Vy sitt alternativ mellom Oslo og Trondheim tar 7 timer og 25 minutter, mens SJ Nord sitt tilbud, det tar 7 timer og 52 minutter. Altså ca. en halvtime lengre tid med SJ Nord sitt tilbud. Det som var å si om SJ Nord sitt tilbud, det var lagt inn ganske mye slekk mellom, altså på disse togbyttene, eller bytte fra tog til buss og buss til tog. Så det gjorde jo at det var på en måte enkelt å holde ruten. Nå gikk også Vy sitt tilbud helt i rute, så jeg opplevde at begge tilbudene gikk veldig bra i rute. Sånn ut ifra komfort-opplevelse, så vil jeg valgt Vy sitt tilbud. Jeg synes den turen med denne dobbeltdekkeren fra Lillehammer til Trondheim var helt fantastisk. Nå er nok den konklusjonen også farget litt av at vi var heldige med kjempefint vær, så at det var mye pent å se på ut gjennom vinduet. Men jeg synes den var herlig, altså. Skal man velge ut fra pris, så er det klart at det er jo SJ Nord sitt tilbud som vinner helt klart her, med sine 370 kroner. Og det er en merkverdig forskjell i prisen. Så er man veldig opptatt av pris, så er det SJ Nord som vinner her. Men igjen, sjekk prisene, for det kan variere ut ifra, som sagt, når du bestiller og når du skal reise. Så muligens at man kan oppleve å på enkelte tidspunkt finne at Vy sitt tilbud sammenlignet med SJ Nord er omtrent likt, eller kanskje noe bedre på Vy. Det har jeg ikke testet, så det er viktig å sjekke på før man bestemmer seg for hva man skal gjøre. Så bruk litt tid på å sjekke ut priser før man bestemmer seg. Ja, det var det. Håper du likte videoene. Har du noen kommentarer, så er det bare å knaste det inn i kommentarfeltet. Så får vi se
Om ikke det blir noen videoer til i fremtiden. Ha det bra. Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please